Altså det som er problemet når man er oppe i skauen og skal prøve å få tak i fuglekvitter, det er jo at det er så mye støy rundt omkring. Fra veien og alt det greiene der. Også fra meg selvfølgelig som bråker. Det der, ja. Der hørte vi en liten lommelerke. Det er veldig fint i skauen. Hva er det en slipper å være der når det er mørkt? Da kommer jo troll og sånn da. Altså det var meg det da. Det var ikke noe troll. Ok, så var det troll da. Jeg skulle opp i skauen og så sanke sånn fuglelyder, vet du. For noen av opptakene mine ble så dårlig på grunn av at det ble mye sånn vind, sånn. Som blåser på mikrofon. Så må jeg ha en erstatning for det da, vet du. Og det er jo fuglelyder og greier. Og gjett om det ble fuglelyder da, det ble flymaskinlyder og helikopterlyder, og det ble toglyder og det ble billyder og alt mulig fra. Da oppdager den hvor mye støy det er, egentlig. Så jeg tror jeg må opp på vidda, jeg. For å se, ja, der gidder vel ikke fuglene å være, selvfølgelig. Ja, ok, vi driter i det da. Se der, ja. Svært bjørnehi. Ja. Bjørn, ja. Det er ikke sikkert det er noe. Ordentlig bjørn, kanskje det bare er bjørn. Skal vi se, her begynner det å bli vått, skjønner du. Her, se der, ja. Siv og greier. Siv Jensen, kanskje. Ja, det er det. Hun har flata ut, gitt. Det er moro for av det, altså. Her er det flere støttespillere ved siden av der også. Her er det kvister og alt mulig, vet du. Det er ikke så lett å være